Studieteknikk er et kurs hvor vi lærer å lære. Emnet har forelesninger omtrent én gang i måneden, og emnet går året rundt. Både eksterne og interne foredragsholdere skal bidra. Noen ganger er foredragene kun for studenter, og andre ganger arrangeres det seminarer både for forelesere og for studenter. Da har vi en arena hvor studenter og forelesere kan møtes, for å diskutere det pedagogiske opplegget som praktiseres ved Høgskolen i Molde. Studentens roser deles ut til forelesere som har gode pedagogiske opplegg i sin undervisning. Ved semesterstart, dvs. i august, så tar vi opp tema som Ny student overgang fra videregående til høgskole. Ved semesterslutt tar vi opp temaer som eksamenstips og stressmestring. Og midt i semesteret så tar vi opp andre relevante temaer som studieteknikk, leseteknikk, notatteknikk, selvdisiplin, effektivitet. Så velkommen til STD001 studieteknikk ved Høgskolen i Molde.